Nå høstes de norske rotgrønnsakene og det bugne i grønnsaksdisken. Det tar tid for de å modne i vårt klima, men de virkelig verdt å vente på. Bland ulike grønnsaker i en deilig suppe, eller bak de i ovnen på 200 grader, ca. 45 minutter. Enkelt og stappfullt av smak. For flere tips og oppskrifter, se Gartner.no.